det faktum at vi har mye bedre kapasitet på hovedkurset når vi starter der. Og derfor så kommer jeg til å legge ut da. Jeg kommer til å legge ut kompendiet rett før studiestart. Rett før vi starter opp. Uka etter åpningsuka. Og da har vi som sagt forelesninger på tirsdager og torsdager. Fra 12 til 2. Og rett etterpå så går vi på 2 timer med øvinger. Hver tirsdag og hver torsdag. I tillegg til det så har vi også en dobbeltime på mandag. Så på mandager er det bare øvingstime. På øvingstimene så er I og en hjelpelærer her nå, så da blir vi 2 stykker. I tillegg til at hele en gruppe her, og kanskje noen flere for så vidt, kommer til å spre seg på 3 forskjellige dager. Og alle er hjertelig velkommen til å komme alle 3 dagene. Helst alle 3. Da får dere mye hjelp, for det jeg ser da på øvingstimene at de greier ikke å rekke over alle, og mange har hånda veldig lenge oppe, og roter vekk mye tid på venting. Og det tror jeg skal bli mye bedre når vi starter kurset, for da har vi mye større kapasitet, som sagt. Ja. Så det spørsmålet er at jeg skal gå årsstudium på ditt sammen i. Ja. Vi skal jo ikke ha matte som fag. Ok. Men vi skal jo ha bedriftsrum i, og vi skal ha supply chain management. Ja. Så jeg tenker, burde vi egentlig ha matte? Eller har du på en måte lagt ut sånn at vi ikke skal ha matte for det? Spørsmålet er om du behøver matte når du, har, går studie, årsstudie i bedriftsøkonomi. Og det er veldig synd. Det er veldig sunt å ha matematikk også i det kurset der, men snakk med en studieveileder for hva de mener hensiktsmessig å sette sammen. Det det studieveilederne som mye større eksperter på enn det jeg er. Så snakk med dem. Jeg kan i hvert fall garantere deg at det ikke bortkastet å være på det forkurset her. Det kan jeg garantere deg. Og jeg ganske sikker på at det har vært veldig sunt å ta hovedkurset her, men det vil jeg overlate til studieveilederne. Snakk med dem, for dem av dere som skal gå på årskurs i bedriftsøkonomi, om dere kanskje kunne ta det i tillegg eller i stedet for, eller diskutere det med studieveilederne. De har oversikt. Forstod dere det vi så på i det vi snakket om i forrige time? Har det blitt litt bedre, eller raser av gårde fortsatt? Eller er det like ille som før? Det er greit at jeg roer meg litt ned. Ja. Så som sagt, dette her er siste dagen. Slik at da vet dere litt hva det går ut på hovedkurset, da, så da kan dere være med og styre med da, tempomessig. Slik at det er bedre at vi kan liksom det grunnleggende, og så slik at det er sitt. På hovedkurset burde vi kunne alt det her, for da det der vi begynne. Det et godt spørsmål. Å svare på det er nei, men jeg skal gjenta spørsmålet, for jeg tror ikke alle hørte det. Når hovedkurset begynner, så begynner vi på side 1. Så da får dere repetisjon av alt det dere har gjort her, altså kapittel 1 og 2. Som vi har som tema og pensum i dette forkurset. Det vil vi også ha i hovedkurset. Så da vil vi begynne på nytt igjen. Starte på side 1 og bare pløye utover. Men dem som ikke har vært på forkurset, dem kan hende at de synes det litt brutalt raskt da, det første kapitlet. For der kommer til å hoppe litt altså, og gå litt fort. Og det derfor det bra at dere har vært på forkurset, så da har dere en kjempestor fordel. Dette her er ekstra tima, det er bonus, slik at dere får en flying start når vi begynner. Men svaret er ja, vi begynner på side 1 og går utover. Det blir lite grunnleggende, eller blir det tatt inn i økonomi? Eller er det rett grunnleggende? Det blir ganske likt da, jeg har tatt kompendiet som vi har i hovedkurset, og så har jeg tatt bort en del ting. Slik at vi komprimerer det enda mer. Men når vi er ferdig med kapittel 1 og 2, så blir alt nytt da.
kapittel 3 og 4 og 5 og så videre, det sannsynligvis nye ting. Kanskje en del har hørt om det fra videregående, men da blir det nytt. Hvor raskt går det gjennom kapitlet, ja? Det er et godt spørsmål det er, og det er litt vanskelig å svare på. Men jeg prøver da å gjøre det like sakte eller like raskt som det er gjort i forkurset. Og så får dere heller bare styre med og bremse med. Eller eventuelt speede med opp hvis det er ønskelig eller behovet. Da vil jeg kommunisere med dere slik at vi styrer tempo sammen. Ja, altså erfaringsmessig så kommer vi, så ser vi nå at de har på kurset, så har vi nå, skal vi se, gå på side 6. Ja, vi er cirka på side 72, og vi har cirka nå 10 sider igjen, og to timer igjen, så ser du det passer sånn noenlunde bra. Da har vi greid dette her sånn noenlunde det som vi hoppet på. Veldig godt spørsmål. Han spør om jeg kommer til å bruke matematikkboka i hovedkurset. Og det jeg kommer til å gjøre, jeg kommer til å bruke kompendiet like tett i hovedkurset som det jeg har gjort i forkurset. Det blir veldig likt. Men kompendiet er basert på matteboka av Bjørnstad med flere, matematikk for økonomifaget, slik at denne av dere som skal studere, og det skal jo alle sammen av dere, så er det sunt å kunne ha en del bøker i bokhylla av dere, slik at dere kan slå opp på, så dere har til senere i studiet. For som dere ser, matte og de kjedelige tingene som første og andre gradsligninger, ABC-formelen og nullpunkter og faktorisering og forkorting, det brukes i sammenhenger, økonomiske så vel som logistiske, som dere kanskje ikke per i dag er i stand til å forutse. Som gjør at om 2 år, når dere begynner på tredje året, så oi, det ville jeg ha glemt, men jeg husker at det var noe med Lagrange-multiplikatorer. La meg slå opp i kompendiet mitt eller boka mi. Så da er det sunt og fornuftig å ha en bok. Du må ikke ha matematikkboka, den der Bjørnstad-boka, men jeg anbefaler å ha den som et supplement i tillegg til kompendiet. Ja. Matematikk for økonomer, ja, kort og godt. Ja. Ja, den har jeg sett litt i, og den er veldig bra som et supplement. Det er en sånn lite kompakt bok som er enda mindre enn Bjørnstad, men kanskje litt mer tekst enn det jeg har i kompendiet. Så den som et supplement, så synes jeg den er helt ok. Jeg var ikke inn på Stiv, eller på fallet studiet, og så på matten, og så to bøker. Ja, det har jeg ikke i hodet nå. Ja, en som heter matematikk for økonomifaget. Det var en bok. Og ja, riktig, det stod sammen med Bjørnstad. Det var to bøker, ja. Så jeg lurer på om det var løsningsforslaget, ikke? Fordi at denne Bjørnstad-boka, den har også et lite løsningsforslag til utvalgte oppgaver. Så det er en litt tynnere bok. Og det tror jeg bare er søsterboka. Løsningsforslaget. Men det går an å bruke, altså bare dere har en matematikkbok som supplement, så er det bra. Men hvis dere ikke har det og ønsker det, så anbefaler jeg Bjørnstad. Den er god, og det er det kurset her stort sett følger. Skal bare ha matte i høstsemesteret, og så blir det statistikk til våren. Statistikk, da bruker vi en annen bok. Hvilken bok tenker du på? Bjørnstad? Ja, den skal vi gjennom. Vi skal gjennom deler av Bjørnstad-boka, for det er det som er sammenfallende med kompendiet. Så det er noen kapittel i Bjørnstad-boka som går ut da, som vi ikke rekker, for dette er en lærebok skal ofte være litt mer enn et kurs, og så kan du velge da hva du vil ha med. Ok?
Jeg vil bare ta en liten oversikt. En liten oversikt som jeg skal se om vi finner et... Hvis du går på side 71, der har vi litt space. 71, helt nederst der, da har vi litt space. Og der vil jeg bare skrive ned noen oversikt. Som vi for så vidt har gjort før, men vil gjøre det en gang til. For det sier litt om verdensbildet. Vi tar romskipet ut i verden og ser ned på jorda for å få det riktige verdensbildet. Ligninger i mat 0, mat 001, side 71. Bare gå dit ned og bruk den ledige plassen som på side 71, så du skriver det rett inn i kompendiet. Skal jeg skrive 1, 2 og i hvert fall 3 typer ligninger. Den første ligningen jeg skal skrive ned, det f av x. Skal vi se. Det første gradsligning. Og den kan skrives på formen f av x er lik, og det har jeg lyst til at dere skal ha i hodet. Ja. Og x pluss b. Det rett. En andre gradsligning. Hvordan ser den ut? G av x, for eksempel. Den da ax i pluss plus. Tredje gradsligning. Abcde fgh. Det ax i tredje pluss bx i andre. Skal vi, bare for å være kul, ta en fjerde? Jodex. Ax i fjerde. Bx i tredje. Cx i andre. Ja, der har vi det. Ser du systemet? Så her skal jeg se noe som jeg tror ikke så mange av dere har tenkt på. Det første dere har tenkt på, x, det det samme som x opphøyd i en usynlig. Hvis jeg skriver her da, x opphøyd i 0. Hva x opphøyd i 0 til? Alle sammen tar frem kalkis og regner ut 247 opphøyd i nullte. Hva det? Opp med hånda alle som tror det null. 1, 2, 3. Ok, det noen som tror det null. Ok, regn ut kalkisen, da se hva kalkisen sier. 247 opphøyd i nullte. Ja, vi kan regne ut det her nå først. Alle tar frem kalkis og regner ut 247 i nullte. Hva 247 i nullte? 1, ja. Ta 19 oppe i nullte. Hva x oppe i nullte? Ser dere systemet? 1, 0. 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 4, 3, 2, 1, 0. Kjøper dere den? Slik at vi må ha med alle ledda nedenfor. Og alle har et konstant ledd. Hvordan finner jeg konstantledd i 1 her da? Hvis de for eksempel har grafen.
Og den skjer for eksempel y-aksen ved 7. Ja, hvis vi setter x-en lik 0, da forsvinner alle ledda, bortsett fra... Ja. Så skal vi gjøre en ting her. Løsninger. Hvordan løser vi den der? Skal bare ta bort denne her da. Så. Hvordan løser vi en sånn ligning? I prinsipp. Skal bare ha ett ord her. Det er vanlig algebra. Flytte over og så videre. Flytte x over. Det er vanlig algebra. Løsning. Vanlig algebra. Right? Dette her er andregradsligning. Hvordan løser vi den? ABC-formelen, ja. Hvis kvadratrot, hvis det er et positivt tall inni kvadratrota, hvor mange løsninger har vi da? Altså, hvis den der b i andre minus 4a ganger c er positiv, hva da? Hvor mange løsninger har vi? To løsninger. Er dere enige i det? Skal vi se. Der. Skal vi se. Jeg vet ikke om jeg husker hvordan stod han i den formelen. Der. Der ser vi at hvis den der er ekte positiv, da går det bra. For det lover ditt lov til kvadratrot av positivt tall. Men hvis den der inni kvadratrota der, den som jeg har highlightet, hvis den er akkurat lik null av hva da? Hvor mange løsninger har vi da? Hvor mange løsninger har vi da? Hvis vi ser på formelen, hva er løsningen? Når dette leddet her forsvinner. Hva er en løsning fordi den første minus b, fordi da minus pluss 0 er det samme? Ja, det er samme tingen. Pluss minus 0, ja, så er det samme tingen. En løsning. Se, hvis b i andre... minus 4ac er negativt. Hva da? Finnes det ikke noen løsning da? Hva skal jeg si da? Null løsninger da, eller ingen løsning? Ingen. Hva betyr dette der? Grafisk sett. To nullpunkter. Dette er med. For eksempel, hvis det er smiley face, hvis A-en er positiv, så blir det sånn. Der. Ja, men hvis det er sånn da, og det er bare en løsning, hva er det her? Det er at denne er lik null. Og vi har bare en løsning. Hva betyr det grafisk? Da har vi bare ett nullpunkt. Her da? Er det noen som har lyst til å komme frem på tavla og tegne det opp? Eller skal jeg gjøre det?
Hvordan blir det her hvis dette negativt, som kvadratrot av negativt tall, og det går ikke? Det ikke lov. Da det ingen løsninger. Hva betyr det grafisk? At den ikke toucher x-aksen, ja. For eksempel sånn. 0 løsning. 1 løsning. Stor løsning. Det her gjelder for hva for noe? Hva er det vi snakker om nå? Andre gradsligning. Ja, tror vi gjør sånn i. Og det samme for fjerde gradsligning. Hva hvis vi har fjerde gradsligning da? Da har vi polynomdivisjon. Polynomdiv. Eller prøve og feile. Eller faktorisering hvis det går. Så skriver jeg her vanskelig. Eller generelt så er det her vanskelig. Nei, det et godt spørsmål. La oss prøve. La oss prøve å forklare. Det var et godt spørsmål. Men ta fram, alle sammen ta fram kalkytten, så skal vi prøve oss. Den første tror jeg ikke trenger kalkyst på, men vi gjør det lær. Tre andre, hva det er? Så tar vi tre i 1,5, og da trenger vi noe kalkis. Prøv da. Hva det? Så det, sånne små operasjoner ønsker jeg at dere skal kunne med kalkis. Og dere kan bruke nesten hvilket som helst kalkis. Ta med dere kalkis på forelesning. Og hvis dere ikke har kalkis, kjøp med en gang. Få tak i med en gang. Ikke vent, for det at, hvis vi ikke får det her inn i blodet, så får jeg kjempeutfordring i desember. Få tak i kalkis. Og nesten alle kalkis kan brukes. 3, 1,5. 5,2. Og så 1 til jeg kan ha. 5,19. Ja, greit. 3 i første, ja, den er jo enkel da. Den er 3. Og 3 i 0,5. Hva er det for noe? Er det noe spesielt med 0,5 greier, eller? Hva er 3 i 0,5? La oss se tallet først da. Hva er tallet? 1,73, cirka. Hvis du skal skrive 3 i 0,5 på en annen måte, kvadratrot, ja. Se her. 3 i 0,5. Det er det samme som 3 opphøyd i 1,5. Og det er det samme som 3 opphøyd i 0,25. Hva det er? 1,30. Ja, sånn. Ok. 3 opphøyd i 0,1. 1,11. Ok. 3 opphøyd i 0,05. 1,0
6 3 oppe 0,001 3 oppe 0,000 4 nuller da 1 4 nuller har jeg her bakom komma. Hva 3 oppe 0 til? Det er, om vi kan si en forklaring, så i hvert fall ser du hvordan du ser, begynner å ane konturene. Så du ser at jo mindre ting blir, og på det her så nærmer vi oss en ener, uansett hva som hadde stått der. For hvis vi hadde endret treeren med noe annet lurer, ja, endret det til 7, hadde det skjedd omtrent det samme. Med andre ord, x i nullte, hva nå enn x måtte være, er 1. Ja. Kalkis, ja. Ja. Skal vi se, du tok til hva for noe? Ja, så vi får bare 3 kvadratrot av 3. Du får 3 oppe i hva for noe, sa du? Hva du tar? 3 oppe i? 1,5. 3 oppe i? 1,5, ja. Altså, du tar den der, ja. Altså, da får du ikke ut et svar som jeg... Får du ikke 5,19? Nei, jeg får 3 kvadratrot av 3. Ja, det er det samme, det. Bare at du får det sånn at du får det. Dette er et eksakt tall da. Og hvis kalken sier at, oi, dette er et eksakt tall, ja, da spytter jeg ut et eksakt tall. Det er innstillingen på kalken som gjør at du kan velge å få det på decimalform. Og det er det sikkert en del har som default, men din ikke har som default. Men det kan vi se på i pausa. E i nullte, hva er E i nullte? Ja, la oss se. Prøv det her. Ja, E i første er E. Er dere enige i den oversikten her? Gir dette et godt oversiktsbilde? Jeg har en bøye andre der. Takk skal du ha. Dette er en god oversikt. Første gradsligning, andre gradsligning, tredje og fjerde gradsligning, og så videre. Så skal jeg vise dere en kjempelur ting til. Og det her er det ikke alle som har greid å absorbert, derfor så sier jeg det. Det var noen som gjorde meg oppmerksom på det i pausa. La oss se på følgende ting. Løs dette her. Og dette står ikke i kompendiet, så skal vi se om vi finner en ledig plass. Er det en ledig plass, og du trenger ikke mange linjer. Skal vi prøve øverst på side 74, helt øverst. For der er helt øverst, der er det ikke mye vi skal ha. Eksempel, f av x. Er lik x i andre minus 7 ganger x. Finn 0 p k t.
överst på sida 74, där har vi lite grann plats. Vi ska lösa ligna finna nullpunkten till f av x lik x i andra minus minus 7x. Før vi begynner, før vi helt tatt starter, finn ut hva de spør om. Hva dette her betyr, å finne nullpunktene. Er det noen som vet hva det betyr å finne nullpunktene? Hva betyr det? Hva er det de spør etter? Ja. Hørte dere hva han sa? Når f av x lik 0? Det var 70% rett, for du glemte det jeg ville ha sagt. Nemlig, for hvilken verdi av x er f av x lik 0? Så det var veldig bra det vi sa der, og jeg ville skrive finn de x, x-ene, finn de x-ene, slik at f av x er lik 0. Det er oppgaven. Ok. Løsning. Da skriver vi f av x lik 0, sånn som dette. Og så setter vi inn for f av x, og det er x i andre minus 7x er lik 0. Enig? Kjøper dere den? Hva slags type ligning er dette der som står der borte? Er det første, andre, tredje eller fjerde grads ligning? Fordi at den største eksponenten er 2. Men vi har jo også en ener her da. Hvorfor er det ikke en første grads ligning? Den største er den førende. Bra. Ok, og hva slags måte kan vi løse den på? ABC-formelen kan brukes. Og hvis vi bruker ABC-formelen her, så kommer vi i mål og vi får rett svar. Altid, garantert. Her kommer vi alltid i mål. Men her går det an å gjøre det på en enklere måte. ABC-formelen kommer du alltid i mål. Men den er litt komplisert da, så det blir mye regning. Så hvis du vil og synes det er enklest, bruk ABC-formelen, og så kommer vi i mål. For hva er, hvis vi bruker ABC-formelen, hva er vår A i dette tilfellet? For det står en usynlig ener her, og det er vår A. Og hva er vår Bjørnar? Og hva er vår Klaus? Eller en? Og så bare setter vi inn i formelen. Ja, den som var lenge fram. Og det gir rett svar. Når dere ser på denne, ni stirrer på denne i 10 sekunder og se om dere ser noe. Ja, det stemmer. Men jeg tror ikke alle som har hørt det, så kan... Hva kan vi gjøre med den der? Faktorisere, ja. Vi kan sette hva for noe utenfor. Så hvis vi setter en sånn utenfor, og den der, hva står vi? Og så må vi ha gang... Faktorisering betyr ganging. Hva skal stå inni her da? Bare skriv opp her, Annie.
Hvorfor ser vi med det blotte øyet hva løsningen her er? Hvorfor ser vi med det blotte øyet hva løsningen her er? Vi skal ha at løsning betyr at venstre side er lik høyre side. Og høyre side her, den jo for enkel, for den er. Og hvilken verdi av x kan, må vi ha her for at også venstre side skal bli null? Pluss 7, ja. Er det hele businessen? Ferdig? Det er rett løsning da. Er det hele businessen? Stemmer det at hvis vi har x lik 7, så blir 7 minus 7 som en 0. Så dette er løsning, det er riktig. Det er rett. Det ser vi jo. For hvis vi har x lik 7 der, så 7 minus 7 er 0, og da får vi 0 på høyre sida og 0 på venstre sida, og det er ligning som går opp, og da er dette en løsning. Så da har vi venstre sida lik høyre sida. Så det er rett. Er vi ferdige nå? Ja. En gang til. Vi fikk ikke med spørsmålet. Jeg forstår ikke spørsmålet. Det står 7 der. Altså, her er det bare faktorisert. Jeg kunne ha brukt ABC-formelen, men her velger jeg å faktorisere. Jeg vet ikke om jeg forstod spørsmålet ditt. Det jeg har gjort her er også at ene x-en utenfor og faktorisere. Finnes det flere løsninger her? X-en kan ha lik 0, ja. Og hvis du setter x lik 0 der, da får du 0 ganger whatever. Og det er fortsatt 0. Så det er to løsninger her. Nå er det rett. Det er to løsninger. Du skriver det sånn. Ja. Du kan så, eller. Jeg tror vi tar pause i.